Robotene er blant oss, men hvordan skal vi få dem til å forstå oss? Å utvikle kunstig intelligens er svært kompleks og involverer mange ulike fagfelt. Mitt fagfelt er språkteknologi, og jeg prøver å få Lenny til å lære språk, slik at han kan oppfatte og forstå dagligdags tale. Hello, Lenny. Hi, Pierre. How are you doing today? Fine. And you? I feel fantastic. Tale er en veldig effektiv metode for interaksjon. Men en helt vanlig samtale mellom to mennesker er faktisk utrolig sammensatt. Den krever forkunnskaper, erfaring, kjennskap til begreper og en grunnleggende språkforståelse. Ta for eksempel noe som enkelt som farger. Pick up the yellow cylinder. I don't know which cylinder is yellow. This is the yellow cylinder. Okay, thanks. Great. I dag er roboters språkforståelse basert på ferdig programmerte kommandoer som er knyttet til bestemte handlinger. Målet mitt er å lære roboten hvordan selve språk fungerer, slik at den kan kommunisere og samarbeide med folk uten bruk av komplekse grensesnitt eller fjernkontroll. Dette krever at jeg sitter i timevis og programmerer datamaskiner inne i roboten. Men når dette blir bedre hos roboter, vil det være mye lettere å bruke dem, og morsommere også.